Hva slags jævel du? Trygve Slagsmål Vedum. Som skryter av at Norge gjør det bra med lav kronekurs. Har du ingen som helst forståelse hvor dyrt det for oss fattige? Som så fattige at vi ikke kan bo i Norge. Vi som har måttet bosette oss i Spania på grunn av at vi ikke har råd å bo i Norge. Og så skal du ødelegge kronekursen enda mer. På toppen av det hele så vil du at Norge skal melde seg ut av EØS, slik at vi mister rettighetene på helsebehandling her. Hva slags jævel du? Hva slags jævla parti Senterpartiet? Det burde være tvangsnedlagt. Den skal folk ut.